Hei igjen, og velkommen til Vanja Strikk. I dag skal jeg vise noe som mest sannsynlig er en selvfølge for veldig mange, og så finnes det de som tenker at hvordan i all verden gjør jeg dette? Det handler om å sette av masker under ermehullet på en tråd. Nå strikker jeg et design som skal ha såkalte påstrikkede ermer, eller ermene skal i hvert fall strikkes sammen med bolen på bærestykket. Men det jeg skal vise dere nå, det er vanlig å bruke også hvis man strikker for eksempel en jakke eller genser med raglan eller med rundt bærestykket, altså rundfelling. Det handler om, altså disse merketrådene foran her, de er midt foran på kofta mi. Så er det som da blir høyre forstykke når jeg har på meg jakka, det har jeg strikket bortover her. Og i høyre side, der har jeg satt av 12 masker på en tråd. Sånn. Så har jeg strikket bakstykket, ser dere her. Og nå har jeg kommet da til venstre side. Og så skal jeg sette av 12 masker på en tråd. Og da er det jo mange da som lurer, ikke sant, når de kommer hit. Ja, ok, nå skal jeg sette av de neste 12 maskene. Hva gjør jeg nå? For hvis jeg setter av dem nå på en nål eller på en tråd, så vil jo fortsatt trådene jeg strikker med, de vil være da på høyre siden. De blir jo ikke med over de neste 12 maskene, med mindre jeg tar dem med. Det er sånne spørsmål som ikke nødvendigvis er selvsagt svar på for en helt ny strikker. Så det jeg gjør, her har jeg strikket de 121 maskene på bakstykket, som sto i oppskriften at det skulle strikkes. Og så går jeg videre. Jeg strikker de neste 12 maskene. Så er det 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 og 12. Jeg trekker alltid ut maskene. Da synes jeg jeg får en jevnere strikk. Og da vil det si at det er de siste 12 maskene som skal settes på en tråd. Det gjør jeg enkelt ved at jeg har tatt en butt stoppenål. Den er helt butt. Begynner ikke å blø når jeg tar på spissen på den. Og så bruker jeg her et bomullsgarn. Det er samme hva slags type garn du bruker. Dette er bare en liten trådtamp. Men jeg synes det er greit å bruke et garn som sklir lett, slik at det er enkelt å få ut bomullstråden, eller få ut denne merketråden da, senere. Hvis jeg bruker et ullgarn, så kan det hekte seg fast ullfibre, og det kan legge en ullfibre i andre farger. Så det jeg gjør da, er at jeg skal rett og slett sette disse siste 12 maskene på en tråd. Så jeg snur arbeidet mitt. Og så bare rett og slett syer jeg inn her. Jeg kommer litt nærmere kamera her. 2, 3, 4, 6, 8, 10, 12. Trekker tråden igjennom. Og snur arbeidet tilbake til rettsiden. Beklager kremting og hosting. Jeg er blitt forkjølet. Sånn, nå står det 12 masker på en tråd. Jeg må gjerne også da i tillegg, for å være helt sikker på at disse maskene ikke sklir ut, så kan jeg knyte en liten knute her. Så har jeg den her. Og så fortsetter jeg da å strikke det som da blir det venstre forstykket når jeg har på kofta. Så enkelt, men ikke nødvendigvis selvsagt for den som kanskje strikker for første gang. Easy peasy. Kanskje lærte du noe nytt. Kanskje var det for enkelt, men at det kom til nytte for noen, det er jeg sikker på.
Lykke til med ditt eget prosjekt. Ikke eget prosjekt heter det. Hei så lenge.